En krokodille danser ballett. Denne krokodillen, hun veldig elegant. Hun har på seg et tutuskjørt. Et sånt skjørt som man bruker når man danser ballett. Det tutuskjørtet det laget av tyll. Det litt gjennomsiktig. Og så har det litt sånn stjernemønster I seg. Så det veldig pent, det tutuskjørtet. Hun holder tutuskjørtet så veldig elegant I den ene hånden. Så her så holder hun armen ut til siden, og med forfinger og tommel så holder hun ytterst på kanten av det tutuskjørtet. Og hun holder det veldig yndig, veldig elegant. Den andre armen holder hun ut til andre siden. Og det også, det veldig elegant, men jeg tror også det hjelper med balansen. Her så ser vi at hun står på ett ben, på en bitteliten plattform. Men plattformen så liten at det bare plass til en fot. Her så ser vi den ene foten som står på den veldig, veldig lille plattformen. Så hun står på ett ben og balanserer. Så det at hun har armene ut til siden, det hjelper med å holde balansen. Den andre foten, den I lufta. Hun holder benet veldig elegant bak seg I lufta. Der hun står og balanserer på den plattformen. Og halen også holder hun ut. Og det tror jeg også hjelper med balansen. Så hun danser ballett på en bitteliten plattform. Veldig elegant. Hun har også på seg en tiara. Skal se litt nærmere på den. Den ser ut som den laget av litt metall, kanskje sølv, men at den har blomster og planteformer på seg. Så det ser ut som det kanskje blomster, og her en stilk og noen blader. Her også så det en stilk med noen blader, og så blomster ut til siden. Så den tiaran, den også, den veldig elegant, veldig lekker. Og krokodillen ser ut som hun kanskje veldig stolt av at hun klarer å danse ballett. Stolt av at hun kan stå på et ben og balansere. Og kanskje stolt av at hun kom seg ut fra sumpen hvor hun vokste opp og inn. Kanskje hun jobber på et sirkus nå. Her ser det ut som hun kanskje I et sirkustelt. Kanskje hun sirkus krokodille. Denne sirkuskrokodillen som da balanserer på en bitteliten plattform og danser ballett I et tutuskjørt.